Så gikk det. Gikk bra? Mhm. Synes du ikke det? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke bra. Ok. Så nå ble jeg fotostjerne. Ja, du skal ha det ut på min blogg, men om det blir noen fotostjerne på det, det vet jeg ikke. Ja, hvor spillet ble kul, altså? Jeg har mest tro på de siste. Du er? Sort bakgrunnen av du er. Kan man altså komme på den i det da? Og du er? Mm. Davido. Rett en takk til Davido. Ja. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Takk til samme. Dette må vi gjenta.